Folkens, velkommen til verdikommisjonen på KK på en lørdag om kanondebatt. Nå på torsdag så hadde vi Kristin Fridtun og Solveig Åreskjold her på scenen om kjønn og ukjønn, og om han og hun og hen og sånt, så gjør KrF forvirra om dagen. Og så må jeg minne om førstkommende onsdag, da skal vi ha en ny KK-debatt. Da skal det handle om Love, eller Love, eller Lofoten-Vesterålen. Og det har stor betydning for arbeidsplassene i Rogaland fremover. Et strålende panel, tre politikere, Hadjad Tajik, Tina Bru og Geir Pollestad kommer. To økonomer også. Klaus Mohn, professor i petroleumsøkonomi på universitetet, tidligere sjeføkonom i Statoil, og hans etterfølger kommer også, altså nåværende sjeføkonom i Statoil, Eirik Værnes. Men i dag altså så skal det være ny verdikommisjon, årets første, og det skal handle om kulturell kanon. Er det en løs kanon på det norske statsdekket i 2017? Er det en kamp for kultur, eller er det en kamp om kultur, hvis vi setter i gang en sånn prosess? Vi har et strålende panel på gang, og uansett så skal jeg få lov til å presentere verdikommisjonens leder, ingen ringere enn Tora Aasland, som vel tidligere faktisk har vært utdanningsminister her i landet. Vær så god, Tora. Takk skal du ha. Det var vel mer forsknings- og høyere utdanningsminister jeg var, men det var noen deler av utdanningen jeg ikke hadde ansvaret for, men andre deler til de grader, og det kommer vi også inn på i dagens debatt. Så her er overskriften i dag. Vi hiver oss inn på en debatt som i denne runden er en gammel debatt, og det kommer sikkert noen av folkene her inn på, men i denne runden så ble den aktualisert av Høyres programarbeid og nåværende kunnskapsminister Torbjørn Røe Isaksens forslag i den programkomiteen om at man skulle gjenopplive tanken om en kanon. Og kjært barn, mange navn. Jeg vet Bjørn har med seg Jan-Erik Volds bok, som da heter Kanon, kanon og kanon i titlen. Så her er det mange betydninger av et ord som vi kan spille veldig mye på. Men verdikommisjonen er i dag forsterket med Ingrid Nilsen fra Universitetet i Stavanger, med Eirik Bø, redaktør i Pelikan Forlag, og Marianne Terjesen, som journalist og forfatter og tidligere i NRK. Så vi gleder oss til å høre dere etterpå, men aller først, KK selv har jo spritet opp forventningen til debatten ved å stille spørsmålet: er vi for statlig kommandohumanisme, eller er dette her en relevant øvelse i globaliserings- og migrasjonstidenes tenking? Hvem skal lage eventuelt noe vi alle skal stille opp for? Hvordan skal det gjøres? Det er mange, mange, mange spørsmål, både om og dersom og hvis og hvordan. Så jeg gir nå podiet til vår innleder. Veldig glad for at du, Bjørn, har kommet. Tross en videverdig reise, så er du her og skal innlede til debatten. Bjørn Kvalsvik Nikolaisen, ordet er ditt. Ja, takk skal du ha. Godt folk. Jeg har tatt med meg en bunke bøker for å gjemme meg bak, sånn som ferske lærere ofte gjør når de skal i praksis, og som jeg selv gjorde da jeg var helt ung. Nei, det er for å vise frem noe. Manus har jeg også. Jeg vil gjerne med en gang svare nei på spørsmålet som er reist, men så vil jeg komme inn på hvorfor kanondebatten er viktig. Og aller først vil jeg si at dette handler jo om makt, især tekstmakt, noe som var ganske mye oppe for 15 år siden i den daværende maktutredningen, der maktens tekster og tekstens makt ble faktisk avhandlet av svært mange deltakere, noe som av og til er litt for grundig glemt.
Husk på at vår stat styres av tekster. Styringsdokument som regulerer statsbudsjettet våre. Vi har alle mulige slags andre reguleringer, og du kan ikke engang vaske toaletter ute på Sola uten at du kan rapportere hva du holder på med, og lese instrukser og signere på et skjema for det som skal gjøres. Dette regulerer jo samfunnet vårt veldig, og diskusjonen om hva for slags tekster vi skal ha er særlig viktig. Jeg er klar over at kanondebatten også handler om alle mulige andre kunstuttrykk, og ellers vitenskapelige uttrykk kan det handle om, og det kan handle om et sett av verdier. Men dermed har det noe å gjøre med regulering av deltakelse, og det har det å gjøre med samfunnet sine verdivurderinger. Hva er en kanon? Dette er en kanon. Dette er hjula sin. Halvparten av den er en meter. Kanon betyr rettesnor, målestav. Her er 2 meter med målestav. Sant? Bitt litt annerledes. Jeg har målt. Dette her da er en sydame sin kanon. Dette er det du syr etter, du måler etter når du driver og monterer genser eller hva ellers du gjør. Det er min samboers, altså. Så det var ikke for å påstå at alle så syre damer. Men de er blitt litt forskjellige, og hvordan ordner vi det? Jo, vi har i Paris, hvis dere går på gatene nedenfor Jardin du Luxembourg, som er et midt smukk i sentrum av turist Paris, vil dere, hvis dere observanger, se en messingmeter, en stang på en vegg. Den henviser til at nede i et velv, i kjelleren, i et avlåst rom, i det huset ligger der en platinameter. Den absolutte målestav på hvordan metermål skal være i hele verden ligger der. Og det ble en enig om på en konferanse en gang i tiden. Det var i begynnelsen av 1890-tallet. Siden så måles da, og en justerer, en har det samme for alle mulige slags vekter. Så diskusjonen om kanon er i utgangspunktet en diskusjon om standard, og er nok så lik i realiteten spørsmål om standardisering innenfor EU eller i internasjonale handelsavtaler. Vel, i min erfaring siden kanondebatterne kom sånn på 70-tallet, ikke minst etter Georg Hansens brutale oppgjør med norsk litteraturhistorieskrivning 1975 med fagkritisk pamflett, så er det 3 sorte folk som er opptatt av litterære kanoner. De som har lest nok så lite vil gjerne ha en minimumsdefinisjon av hva som trengs, sånn at den kan regne seg som relativt dannet likevel, og har altså en slags konversasjonsfähigkeit, en evne til å snakke om ting. 2, de som mener at andre folk er alt for lite dannet, og gjerne vil fortelle dem hva de bør ha greie på for å være skikkelig folk. Og da får vi da en sånn moderne dansesdebatt, som vi har hatt i grunnen de siste 25 år, og ikke minst etter Gudmund Hernes, og det er jo Gudmund Hernes som er blitt karakterisert som kommandohumanist av min gamle venn Tom Trippestad i hans doktoravhandling om Hernes' skolereformer. Den tredje sorten er altså oss, meg og alle som er navise, og flere, hele panelet her kanskje. Vi vil gjerne at, og vi lager kanon hele tiden. Ingrid Nilsen og jeg, og Erik Bø og sikkert mange flere. Vi lager for hvert år stadig nye lister om hva som skal læres hos studentene, og hva vi skal interessere oss for. Og dermed så blir vi opptatt av at det skal være noen framstående modeller for hva folk bør i alle fall lære seg å tenke på. Det synes jeg kanskje er den mer åpne måten. Vel, Harald Bloom heter en mann. Denne boka her kom på norsk i 1996, men den er en oversettelse av boka fra 1994 som heter Vestens litterære kanon. Da fikk vi en ny type debatt som skal litt av fra den diskusjonen vi faktisk hadde hatt i en 20 års tid, frem til midten av 90-tallet. Og undertitelen her er da The Books and Schools of the Ages. Allerede her påpeker da denne amerikanske grand old man i litteraturforskningen at det handler om en form for skolering av kulturen.
Det altså en form for didaktisk arbeid en driver med hvis en lager en kanon. Altså et opplæringsarbeid. Han var egentlig fryktelig lei av to ting, Bloom. For det første, på den tiden var det veldig populært å kritisere Shakespeare, for at han skulle være dårlig etter kanskje han... Han fikk ikke ting til å henge ihop skikkelig, og at han var i grunnen ikke så veldig stor. Folk ville ha det til. Det var mange rare ting som ble sagt om Shakespeare. Det var han veldig sint på, da, Harald Bloom. Og det kan han jo forstå. Han uttrykte at, og han uttrykker her i boka at det er jo litt merkelig at ikke folk kan føle en viss ærefrykt overfor denne mannen som ingen egentlig vet hvem var, men som likevel klarte å skrive slik at han forandret det engelske språket og i grunn holdningen til drama og litteratur generelt i sin samtid. Det andre er da at han hadde jobbet selv mye med etnisk litteratur, og det var jo en sterk multikulturalitet selvfølgelig, som også ble oppdyrket aktivt på den tida, og han var i grunn litt lei av det også. Men han kritiserte ikke akkurat den holdningen. Det han mente var at det måtte altså finnes noen referanser bakover. Denne tanken om referansepunkt, som altså oppstår ved at historien velger ut de verkene som blir stående, enten det nå er si eller så, at Kittangs etterord i den norske utgaven peker på at stor litteratur er det som overlever tross alt, og at det må skalles av en del. Den ble tatt opp av andre og gikk parallelt med en stor diskusjon i USA, som handler om at dette svære skriver prosjektet som USA har hatt siden 1974, at alle skal lære seg å bli skribenter og kunne drøfte ting skriftlig selv. Det var i grunnen ikke akkurat der som en gjerne ville hatt det. Det var veldig mange som falt av det, Lasse, og skolen var ikke helt på plass. Så det var en filosof som heter E.D. Hirsch Jr. E.D. Hirsch, han fikk i oppdrag å sammen med en del andre folk finne ut av hva amerikanerne burde kunne. Det han da gjorde var å spørre høyesterettsdommere, skuespillere, fremstående personligheter, politikere, senatorer da selvfølgelig og guvernører og den slags, om hva de mente om denne saken, og fikk på den måten ut en liste. Og denne listen, den ble jo da Gudmund Hernes kjent med. Og selve grunntanken er at så og så mye må være et minimumsreferansepunkt for alle som skal kunne kalle seg amerikanere. Og det må vi ha inne i skolen. Og dette, akkurat dette var det jo da Hernes prøvde å gjøre i Norge. Problemet er eldgammelt. Et av de eldste, en av de viktigste tekstene som først kom i sin tid i det feltet som vi internasjonalt kaller literacy, eller det som vi her i Stavanger kaller lesevitenskap, er Jack Udys berømte What's in a List? Hva er det i en liste? Hvis vi setter opp en liste, hvis jeg ikke setter opp en liste for hva jeg skal handle, hva gjør jeg da? Eller får jeg en liste snarere, kanskje av samboeren om hva jeg skal... Ja, da har jeg fått en ordre om at jeg skal bevege meg sånn og sånn i det rommet der jeg skal handle, sant? Jeg har fått en ordre om så og så utgifter, og jeg har fått en ramme som jeg skal finne meg i innenfor. Sånn begynner listene i Mesopotamia, 2-3 tusen år før Kristus, begynner den med å lage liste over innholdet i lager, lage liste over hvem som har lov å komme til det lagret, lage liste over hvordan en skal handle med naboene, og så videre, og så videre. Hva slags vare, og sånn begynner litteraturen. Og for så vidt så kan en si at Gilgamesh-eposet også er en form for opplisting av hva slags vanvittige utfordringer et menneske står overfor når vi skal være innenfor døden. Fødselen av verdenslitteraturen handler om døden, selvfølgelig. Sånn som, det handler alltid enten om sex eller død, ikke sant? Det er liksom sånn. I boka si sa Bloom at vi nå levde i en age of chaos. Ja vel, dette betyr i grunn at all kanondebatt langt på vei har hatt en tendens til å handle om angrepene på det trygge. Og jeg synes det er veldig ubehagelig at det hele tiden skal sies at på grunn av multikulturaliteten må vi ha et slags kulturarveforsvar. Men i realiteten var det det vi fikk med Reform 94 og L97. Problemet med den type tankegang er altså at vi... Altså det ble ofte oppfattet som en slags minimums
liste, eller som til slutt da, så også ble en form for maksimumsløsning. Det var et brudd faktisk med det som hadde skjedd i norsk lærebok-tradisjon siden 1800-tallet, og dette har jeg skrevet om, så det vet jeg. Det som da skjedde var jo fra 1860, P.A. Jensens lesebok, har dere kanskje ikke hørt om, men han var veldig viktig. I 1863 så ga han ut en lesebok som skulle stå, som het For folkeskolen og folkehjemmet, og den skulle da stå til den nye allmueskoleloven i 1860. Som tenkt så gjort, det skulle være folkelig. Da tok han inn folkeventyr, han tok inn regler, han tok inn viser og vers, og siste type litteratur han kunne finne på den tid. Det ble et ramaskrik. Sånn ble frikirka opprettet. I Rennesøy, opp Ogna og nedover hele kysten, rundt omkring til Vestfold, meldte folk seg ut av kjerka fordi prestene ikke ville ta denne boka ut av skolen. Og det var altså ikke fordi at denne Jensen tenkte seg at nå skulle vi få noe kulturarv her på bygdene, som allmuen skulle lære seg å kjenne igjen. Det var ikke Holberg, nei, det var ikke noe av det. Det var ikke Petter Dass, det var ikke Dorte Engelbrektsdatter, det var ikke Salmen. Nei, det var folkets kultur. Det som var det siste en fikk tak i, og den aller siste poesien. Sånn har det vært helt frem til Torbjørn Egner, sånn var det helt frem til Ord i tid i videregående, sånn var det til Kolon kom, og så ble Kolon gradvis dreie over til å bli en slags sånn totalplanlegge for alle tid, men dere kjenner ikke disse her titlene på disse verkene, men dere kan jo prøve å ta meg på ordet da. Poenget med leseverkene i skolen i alle fall, var å få fram det siste i litteraturen. De siste modelltekstene. Nordahl Rolfsen og Andreas Austli og Bernt Støylen, alle disse menneskene som jobber med dette her, de ville at en skulle være aktuelt orientert. Plutselig med Hernes i 90-tallet så fikk vi en diskusjon om hvordan vi måtte være felles om noen gamle forståelser av verdien. Og siden har altså Nora gått. I klasserom, kanskje tre ganger, og så kommer det igjen hos oss på universitetet, og kanskje for det fjerde gangen, har ungdommen skulle ha vært veldig opprakt i klasserom der halvparten er av skilsmissefamilier, og at Nora går fra en borgerlig familie. Er ikke det ganske merkelig? Men når altså Nora har sluttet å gå, så blir da folk fryktelig bestyrtet, og blir veldig redde for at folk skal miste kulturen sin. Sånn som vi fikk en debatt om her like før jul. Altså, jeg er glad for at jeg i siste par år har vært i stand til å komme litt rundt i skolen og har snakket med masse lektorer og ellers andre. Og jeg er glad for å kunne fortelle at det er i alle fall 8 forskjellige Ibsen-verk som har vært lest i forskjellige klasser her, som jeg vet om i denne byen. Det er ikke dårlig. 3 forskjellige Hamsun og så videre og så videre. Det er ingen grunn til å tro at skolen er i ferd med å miste noen litterær kanon. Absolutt ikke. Men det som er i ferd med å skje er derimot at Hernes kanon vokser, slik at en har ikke plass i disse lesebøkene, som lærerne ofte oppfatter som pensum, så en må lage utdrag. Og det som da har skjedd, og det kan dere forsikre dere om ved å slå opp på sakprosa.no, der er det et ektepar som heter Jonas Emilie Bakken, som har analysert de siste lesebøkene. Og de er altså en retrospektiv forsterkning av hernesianismen. Neida, den siste litteraturen slipper ikke inn, kanskje litt grann i VG3. Jeg har også gjort det til vane siste 2-3 år å spørre studentene mine om de kjenner forfattere fra dette distriktet. Nei. Nesten ingenting. Jeg kan ikke nevne navn engang, for det er så pinlig, alle de navnene jeg måtte nevne. De kjenner kanskje Tore Renberg, og det er jo veldig bra. En god forfatter. Og så, men det kommer til en som likte på han, Jonny Harstad, kjenner ikke det til han. Ingen diktere, ingen lyrikere, ingenting. Hele Vestlandet, for så vidt, er helt utradert i denne kanonen. Og Ingrid Nilsen, som her sitter og selv er lyriker, skal nok kjempe en stund før hun skal komme inn i lærebøken, når altså de aller fleste fra dette distriktet, eller boende i dette distriktet, ikke slipper inn. Dette er resultatet av denne
tradisjon, og dette er grunnen til at en godt kan kalle det for kommandohumanisme. For hva er da resultatet av denne praksisen i skolen? Jo, det har mange undersøkt, og den første som undersøkte det, min gamle venninne Annelise Høstmark Tarot, som laget en stor, svær analyse over i tre tjukke bind av hva som skjedde i 90-tallet. Og en forkortet versjon som er veldig strammet inn og handler om én ting, nemlig yrkesfaglærerutdanninger og yrkesfaglig studieretning, viser at veldig mange oppfatter norskfaget spesielt som et fag med en konstruert kultur som egentlig hører hjemme på en slags tenkt vestkant med litt høflig nikk til øst og vest og nord og sør. Og der altså da denne kanontenkningen har medført at ingen kjenner seg igjen i denne kulturkonstruksjonen av et Norge som kanskje aldri har eksistert. Og det samme vil jo da gjelde alle de andre estetiske disiplinene. Hvis vi nå, skal vi se, noen får holde orden på meg når jeg først kommer i gang, så vet folk at det, som kjenner meg at jeg ikke har så lett for å stoppe. Så, hvis vi nå tenker på noe som kamerat Jan Inge Reilstad var inne på nyss på Facebook om dette arrangementet her, så sier han noe om at cultural literacy, eller altså da kulturorientert skriftkultur, i en viss grad består av å kunne lese busstabeller og rute og grafer og sånt for noe. Husker ikke helt formuleringen. Vel, det er noe i OECD. Jeg mener at de 37 medlemslandene helst skal klare å få til en sånn praktisk opplæring i sin språk, matematikk og samfunnsmessige opplæring av barna i disse landene, ungdommen. Men det er nok mer adekvat å tenke i en trekant her. For det første, for å kunne eksistere i et moderne samfunn, så må vi ha en form for elementær literacy, elementær skriftkunnskap. Og den må nok også sies at veldig mange land også legger vekt på å besøke museum. Vi er ikke kanskje så flinke til det i Norge. Bli klar over at det finnes en artistisk, estetisk verden der ute, og lære om hvordan samfunnene våre blir styrte. Mange plasser vil det bli regnet til den elementære eller funksjonelle skriftkulturkunnskapen. Og når vi da leser i tabloidavisen at 15-åringene ikke kan lese og skrive, så er det en total misforståelse av de rapporter som foreligger, nemlig at det er ulike grader av funksjonell evne til å utnytte den skriftkulturen de beveger seg i. Det er det det handler om. Det er ingen 15-åring som går ut av skolen i dag uten å kunne lese og skrive. Men spørsmålet er hvordan kan vedkommende bruke det til noe? Nå skal ikke jeg gå veldig inn på det, men så kommer da forholdet til cultural literacy, nede i basen av trekanten, kan jeg si, som handler om orienteringsevne. Og derfor er det jo at vi putter litteratur inn i skolen. Vi har en 200-årig og velsede tradisjon for å tro at det er bra for samfunnet å lese litteratur og kunne noe om kunst. Hvorfor det? Fordi vi river ikke hodene av hverandre når vi krangler om en roman eller et dikt, sant? Vi lærer oss til å diskutere fredelig, stort sett, om ulike verdier og hvordan vi opplever inntrykkene av et estetisk verk. Og dette er veldig fundamentalt. Det har vært sagt veldig mye om hvorfor dette er fundamentalt for rettsstaten vår. Jo, fordi vi må først lære oss å drive med verdivurderinger før vi lager normer som styrer oss. Og det må vi kunne lære på en lempelig måte. Altså kan en si at da trenger vi jo en kanon, sant? Det er da alle nervøse folk sier at ja, men vi må jo finne ut av hva vi skal snakke om hele tiden. Nei, men da kommer den siste delen av trekanten. Toppen av trekanten heter critical literacy. Den kritiske skriftkunna. Da vi skal lære oss til å bli selvstendige og personlige og tenke på noe annet enn det folk hele tiden bare sier at vi skal tenke på. Derfor altså har jeg tatt med denne boka som nå nettopp ble nevnt, Jan-Erik Vold. Kanon, rettesnor. Vel,
Jan-Erik Vold har benyttet en tredjedel av denne boka å forklare hvorfor akademia, aviskritikken og veldig mange andre rett og slett ikke forstår den aktuelle litteraturen. De holder fast på gamle lesemåter. Han tar på sett og vis opp igjen et tema fra teologien. Uten at han egentlig sier det her. Da. Men vi har i 1700 år diskutert hva som skal være med i kanon. Og jeg skal komme litt tilbake til det hvis jeg har tid. Kanon, det de overstadige. Gjerne de berusede, de gale. Gunvor Hofmo som satt i årsvis på psykiatrisk anstalt. Olav Hauge som satt i årsvis på psykiatrisk anstalt. Sant? Folk som måtte benytte seg av stimulanser, Noel Cobb og utlendinger. Folk som leste merkelig litteratur på engelsk, mens det enda ikke var på mote. Folk som var opptatt av sanglyrikken, sånn som Bob Dylan. Ikke sant? Alt dette forsvant, og det har forsvunnet gang på gang på gang ut av skolens behandling av for eksempel litteratur. Og der er vi atter igjen. At vi er kommet dit, at det er ikke sånn at skolen er uten en kanon, altså. Og den vil alltid lande i skolen, for på Stortinget har de så lite å gjøre at de er nødt til å finne ut av hvordan de skal herje med barna og lærerne, sånn at det der kommer om igjen, om igjen, om igjen. Og så er det en tredje kanon. Kanonen, det er jo våpenet. Våpenet mot vanetenkning, våpenet mot gamle forestillinger, altså. Hvis en tenker på en virksomhet vitenskap, så er det jo sånn at vitenskapens tilstand for kanskje 50-60 år siden er relativt lite relevant. Til og med de to stakkars sidene som utgjorde det paperet som i 1958 publiserte funnet av DNA-molekylene. Det burde være med i en kanon det. Men også det er jo akterutseilt av utviklingen. Derfor, litt inn på teologien. La oss ta først Koran. Det blir så ofte sagt og skrevet i pressa at det er viktig å bli enig om hva som faktisk står i Koranen. Det blir til og med sagt av koranforskere og så videre. Vel, problemet er bare det at på 1700-tallet så var det en person som ga ut Koranen som lastet inn alle middelalderkommentarene i alle de delene han kunne klare å få det til. Dette ble da den viktigste engelske utgaven på 1820-tallet, og siden hen har det altså vært laget massevis av justerte utgaver, slik at langt på vei er det nesten utenkelig å reetablere en ekte egentlig Koran. Derfor er det at alle disse andre islamske tradisjonene slår inn med sirer, som handler om livet til Mohammed, og hadithar, som er eksempelhistorie. Sånn er det i grunn med vår egen bibel også. Altså, vi feirer Lutherår i år. Hva handler det Lutherår om? Det handler om lesningen av Bibelen, folkens. Luther mente at paven leste Bibelen feil. Sola scriptura. Hvorfor sa han det? Jo, vi må lese dette helt annerledes. Alle skal lese det for det første. Det er ikke bare prestene som skal kunne lese. Vi må lese det på folkespråket. Vi skal lese det sånn om det er vendt til hver enkelt, og hver enkelt individ, det allmenne prestedømme hos Luther, handler om en totalt motsatt lesning av den autoritative kirkelige lesningen. Så fikk vi jo luthersk ortodoksi da, som vendte tilbake til dette. Og vi fikk for eksempel på en topp i hans forklaring, som fraråder folk å lese romaner og drama og gå på dans og alt det der. Så dette her har rullet rundt. Men det er klart at lesemåtene er et langt viktigere tema, egentlig enn utvalgene av både tekster og kunstverk for øvrig. Lesemåtene er at vi har satt oss noen regler for hvordan vi tolker verden, folkens. Og dette er det vi har kranglet om siden. Er dere klar over at den norske Bibelen ble tvungen til å være sånn som han er på grunn av det engelske bibelselskap? Norske bibelselskap ble dannet i 1816, og så hadde de litt penger. Så gikk de til de engelske, og de engelske de hadde en offiser, til og med tysk bakgrunn og alt. Og han reiste til Norge, rapporterte hjem igjen, og sa at de der norske bøndene er jo helt gale. De sitter jo og leser Voltaire og så og alt sånt. Og det, Daniel Defoe og Dill og Dall. Vi må jo stoppe de rette, de må jo få en ordentlig bibel. Og så sa det engelske bibelselskapet, ja vel, få vekk alle disse her fryktelige apokryfene, få vekk Tobits bok.
Tobits bok var i den danske bibelen mye lenger. Kierkegaard har skrevet om han. Og det er en sånn drømmehistorie der. Det er altså en brudgom møter noen demoner. Det er et veldig spennende eventyr. Makkabeernes bok på fransk. Det handler om veldig masse mennesker som dør. Så på fransk så heter det et lik på sleng. Makkabe, på grunn av den boka. Og sånn kan vi holde på. Der er flere, dere har sikkert hørt om alle disse andre evangeliene som oppdaget senere. De var jo ikke kjente da. Men poenget er at vi fikk altså en norsk versjon som var styrt fra England, av Bibelen. Og enda er det jo da selvfølgelig såpass krangel om dette at når vi da i 2011 fikk en ny bibelversjon, som jeg for øvrig hadde den store glede og ære av å få lov å være med på et siste år, og diskutere stilen i. Men der var for eksempel Oddveig Klyve her i byen, veldig aktiv, og Magnar Kartveit som er på misjonshøyskolen var jo helt sentral for det teologiske arbeidet. Der ble det øyeblikkelig motstand, og vi fikk flere versjoner av forskjellige varianter av gamle bibler. Der er fremdeles stor krangel altså om kanonforståelsen, som betyr ikke utvalg av tekster, men lesningen. For eksempel hele denne kranglingen om homofili i alt dette sexpreik i kjerka, det handler om ulik lesning fra både gresk og moderne oversettelser. Ja vel. Det er fint, det passer helt bra. I dette lutheråret da, så kan det altså være viktig å minne om et nytt begrep som kanskje er litt nyttig, og det er modelltekst. Altså, jeg har en tendens til å mene at de modellene vi trenger for tenkning i veldig stor grad er enten de aller ferskeste eller de aller eldste. Det som Kjartan Fløgstad en gang i tiden karakteriserte som den vanlige journalistiske middelstilen, er det vi har mest av. Den finner vi på alle mulige kanaler. Den dukker opp igjen i fortellemønstrene i sitcom-seriene. Den finnes i all krimlitteratur. Skjønt det var en stund det var vanskelig å snakke om døden utenom krimmen da. Nå snakker vi alle om døden på forsiden av Dagbladet og sånn. Men poenget er at Kjartan Fløgstads analyse for en 30 år siden, det var det, at vi trenger høystil og vi trenger lavstil. Vi trenger det vulgære og vi trenger det høytidlige. Og innimellom der er det alt for mye av det middelmådige, middelsnittsmenneskelige, middelaldrende mannsdominerte da. Altså de fem M-er, den middelaldrende, middelsnitts, middelmådige mann. Det er sånn, jeg er nå heldigvis så gammel at jeg kan slutte å kalle meg middelaldrende lenger da. Håper jeg snart. Jeg begynner snart å bli gammel. Sånn at dette middelsnittet er veldig mye studert i den senere tid av veldig interessante folk som tilhører biblioteksutdanningen i Oslo. Cecilie Naper og Jofri Karna Smith for eksempel. Og tendensen er veldig klar. All veiledning av litteratur i Norge, i offentlig bibliotek, i bokhandler, i kjøpsenter der de stablene ligger fremme, og som en form for veiledning da, synsfeltet blir oppfylt, og så videre, går i retning av det middelsnitts. Eksperimenterende litteratur, ny litteratur. Sant? Det var veldig lenge at Jon Fosse var veldig ukjent i Norge, men ekstremt kjent i Sverige, og han var til og med bedre kjent lenge i Frankrike, fordi han ble oversatt av en veldig dyktig oversetter der. Men i Norge tok det ganske lang tid før han slo gjennom. En viktig del, grunnen til at han slo gjennom faktisk var Rogaland Teater, for der lærte han at han skulle ikke lage fortellinger på scenen. Han skulle bytte om tiden og gå ut og inn og lage konstruksjoner som slo inn som sånne øyeblikksfoto nærmest i øynene på tilskuerne. Så Rogaland betydde veldig mye for han, Fraur. Men det vet ikke vi, for vi diskuterer veldig lite Jon Fosse. Jon Fosse er ikke engang veldig mye inn i den kanon som skolen blir tilbudt i lærebøkene våre. Som sagt, først i siste del av VG3 møter elevene den siste litteraturen. Ja, det som da faller ut, hva er det? Det er nynorsken selvfølgelig, som noe som jeg er bekymret meg for. Det er kvinnene. Det blir færre kvinnelige forfattere. Det blir mer av mange av de mannlige som jeg nevnte i denne her opprettet kanonen.
Og det blir som sagt massevis av flere utdrag som er vanskelig å gripe fordi de er så små. Det vi da må huske på er at både i den bibelske og den litterære og den kunstneriske kanon så handler det om dels om stabilitet og dels om forandring. Hvis det er bare stabilitet, så blir kanon et undertrykkelsesmekanisme. Stabilitet i kanon over lang tid betyr at den skviser alle som vil ha forandring vekk. Det hjelper ikke, som Isaksen nettopp sa, at vi må kunne noe om Tidemann og Gudes brudferden i Hardanger. Hvorfor skal vi det? Det var en teaterpropp. Det var opprinnelig en dekorasjon på scenen da et stykke av Andreas Munch ble spilt, og ingen leser Andreas Munch lenger. Sant? Men det har jo blitt der, og det står der, og det hører jo med til noe vi vet vagt om. Det vi trenger er altså i så fall en kanon som er åpen for stadig nye innsmett. Vi trenger ikke en gang, synes jeg, en liste over hva slags verdier vi har i Norge. Vi vet det, hvis vi tenker oss om. Vi vet at vi skal være åpne og demokratiske. Vi vet at vi skal akseptere forskjeller her i landet. Vi har levd med multikulturalitet i flere hundre år. Altså, nynorsk bokmål er en multikulturalitet. Samer, kvener, hva nå, jeg er åttendels kven forresten. Men jeg har også åttendels skotte. og åttendels tysker. Det der er helt typisk for Norge, at vi faktisk ikke sitter her og tviholder på de gamle formene. Men vi bruker de på nytt. Og det vi da trenger på en måte å hente fram noe som ikke av det eldste passer inn i dette middelsnittsnakket. Hvor mange alle vet at vi skal lese Dante, Shakespeare, Goethe og så videre. Hvor mange som faktisk leser de? Nei, men de gjør ikke det fordi at det er middelsnittslitteraturen står i veien. Hvor mange er det altså som leser de aller, aller siste forfatterne våre? Ja, der er jo noen, der er massevis som driver ekstra med leseklubber og arbeider hardt for å holde seg orientert. Men i den offisielle diskursen, eller talen da, om hvordan vi skal forholde oss til dette, så er ikke det det som er problemet. Jeg mener at det største problemet for kanon er å få forbilledlige tekster som til hver tid lages nytt og forandret på de oppfatningene og de formene vi hadde før. Og skolens problem, så vel som statens problem, som understøtter med innkjøpsordning, og jeg er forresten nettopp blitt innvalgt i utvalget for innkjøp av sakprosa, men begynner ikke å fungere før til neste år, jeg er bare nå. Og hele den diskusjonen om sakprosans rolle i Norge handler også om diskusjonen om vitenskapens innsikter i Norge, hvordan vi sprer ny kunnskap, og dermed hvordan vi unngår at alle disse her forestillingene som jo kommer en del, vil jeg si, fra høyresiden, om at kunnskap er et lager vi bare kan øse opp av, omtrent så det ligger som en slags oljefelt ute i Nordsjøen, så vi kan pumpe opp når vi trenger det. Den der bøtteforståelsen er forferdelig skadelig, og den er forferdelig negativ for forandring, innovasjon og nyskapning. Men om vi i det minste klarte å sørge for at den nyeste litteraturen og den nyeste kunsten var på netthinna og i øregangene til ungdommen, så skulle det være veldig fornøyd, for det ville medføre de forandringene som for eksempel Nora Rolsens lesebok bidro til å skape i den norske kulturen. Ja, takk. Det blir stående, det. Tusen, tusen takk. Det var masse her å ta fatt i. Og jeg tror hovedessensen, at det å samle ting i bøtter, å ha det der og øse opp av det, det er ikke det vi skal gå for. Det er hvordan vi skal få en dynamikk inn i tekstene, hvordan vi for så vidt både skal vite noe om røttene, men også erkjenne at vi har føtter, sånn at vi, som en eller annen uttrykte det, sånn at vi går og beveger oss, ikke bare i Norge, men også på tvers av grenser. Her er mye å ta fatt i, så nå ber jeg panelet, kommisjonen, om å komme opp. Og det er da Ingrid Nilsen, det er Eirik Bø, og det er Marianne Terjesen. Og du, Bjørn, blir bare stående, for jeg regner med at du kommer til å få litt kommentarer, og så tar vi en dialog. Og får vi tid, så bringer vi inn salen, hvis det er noen som har noe de vil kommentere eller spørre om.
Jeg vet ikke, Ingrid, du ble jo eksplisitt nevnt av Bjørn i innledningen hans. Kanskje du vil starte og komme med dine refleksjoner over tema kanon og de tankene vi har hørt nå. Ja, bare bruk stolene der. Jeg tenker at det er veldig viktig å holde seg med en kanon. Men den må aldri og kan aldri bli felles. En kanon kan være en pågående praksis, en mental, indre praksis, kan man si, for et menneske som leser, sånn ser jeg det for meg. En slags, det å holde seg med en kanon, det er å operere med en form for leseliste, en huskeliste for onde og gode dager. Med de tekstene en trenger å vende tilbake til av eksistensielle, politiske, sosiale eller emosjonelle grunner i selvomsorg. For å lære noe, for å tenke videre, for å tenke seg om en gang til. Og det må være en bevegelig, en høyst bevegelig leseliste, som er så bevegelig at den så å si, aldri kan skrives ned en gang, kanskje, ser jeg det for meg. Jeg ser det for meg at når en kanon blir skrevet ned, sånn som i denne versjonen, med Erik Berghagen og Petter Aaslestad som redaktører, den norske litterære kanon, i det han er nedskrevet på denne måten, så er han også stein død, han kan ikke brukes til noen ting. Jeg tenker også at en kanon, en leseliste, en pågående indre praksis, den må også, eller den er jo faktisk, ikke må være, det er ikke et pålegg, men den er jo faktisk dynamisk på den måten at en snakker jo om tekster, akkurat som Bjørn har snakket mye om, en snakker om tekster, en diskuterer tekster, og dermed så er det en dynamikk i små sosiale subkulturer. Vi vet jo det at i jazz, i punk, eller i poesi, eller i skulpturmiljøer, så har en jo en pågående kanon som diskuteres, en slags liste da, som berammer, som Bjørn var inne på, men som også gjør det mulig å være i diskusjon da. Så altså, det er viktig med kanon som en pågående praksis, men den må eller kan aldri være noe felles eller offentlig. Som Georg Johansen sa, ha en kanon, men hold den hemmelig. Mm. Og hvorfor? Jeg skal svare med å gå en liten omvei. Når Torbjørn Røe Isaksen sier at vi foreslår en kanon, så skal det bestå av viktige kunstverk. Det er sitat, viktige kunstverk. Og vi skal bruke en kanon for å finne ut hva vi har felles. Og det tenker jeg det er en typisk konservativ posisjon i det. Tanken om at vi alle er i samme båt. Hvis en derimot opererer med leselister for den type, enten det er litteratur eller musikk eller kunstverk som en trenger som menneske, personlig og sosialt og politisk, så er det klart det er også å ville styrke seg selv og sine venner, så å si, meningsfeller, og rette seg mot å være en slags kanon da, i Jan-Erik Vold sin forstand, som Bjørn snakket om. Og da kommer jeg til å tenke litt på denne boken her, sette Revolution a Reader. Det er en lesebok som er utgitt på en slags telefonkatalog i lignende papir. Veldig, det gjør at den er veldig billig, den finnes gratis på nettet. Det er en lesebok hvor redaktøren har satt sammen en rekke tekster, helt fra Lukrets 50 år før Kristus, hans natur, spekulasjoner og naturfilosofi, og frem til Asma Mahfouz sin Facebook-oppfordring til å møte opp på Tahrirplassen i 2011. De tekstene her som er så ulike, jeg står her side ved side, og redaktøren skriver i innledningen, ikke les denne boken fra A til Å, det er ikke meningen. Dette er altså ikke en kanon som skal være en målestokk som en skal så å si, forholde seg til eller beordres til, men les den for å bruke den. Bruk disse tekstene til å se de revolusjonene som pågår nå. Vi er ikke, sier redaktøren her, en slags, vi ikke, forvalter ikke representativt kulturen, men vi har tatt ut de tekstene som har vært viktige for oss når vi har reist rundt i verden og sett på de pågående revolusjonene som pågår. Ok, det er en måte å få frem helt nye aspekter på, helt nye revolusjonære aspekter i alle disse gamle tekstene som er samlet her, gamle og nye. Ok, hvordan skiller det seg fra en kanon som Torbjørn Røe Isaksen foreslår? Jo, på den måten at
utgangspunktet, ståstedet, er så tydeliggjort. Det er en, det er ikke et forsøk på å lage en kanon som skal være for alle, men det er, vi ser at vi trenger å lese den type tekster i forhold til hva som skjer i verden nå. Så går det jo an å lage en slags motlesebok hvis en skulle ha behov for det, men det er altså, posisjonen er tydeliggjort, det er en subjektiv posisjon. Les disse tekstene sånn som dere trenger dem, og sånn som dere kan bruke dem. Det er også faktisk en norsk en slags parallell da, som Vigdis Hjort og søsteren Lillian Hjort utga en lesebok, hvor altså Platons hulignelse og FNs erklæring om menneskerettigheter og modernisten Gunnar Ekeløv står side om side, og dermed kan leses på nytt og så å si gjennom hverandre. Lesebok for levende. Det er også en type kanon i en viss forstand som de mener vi trenger å lese den type tekster nå, og vi trenger å lese de gamle tekstene på nye måter i den verden vi står i nå. Så ideen om en felles kanon har noen ideologiske forutsetninger, ideologiske forestillinger om fellesskap som underspiller de reelle konfliktlinjene i vår tid, hvor for eksempel forskjellen på rike og fattige blir større og større i Norge som i verden. Ideen om kanon ufarliggjør også litteraturen som kanon, altså den kritiske kraft til å bryte opp til forurolige og stadig vise fram noen nye potensialer i politisk, eksistensielt og emosjonelt. Ja, tror jeg stopper der. Det stopper, for det, vi kommer tilbake til deg. Veldig bra. Og det du sier er at den visjonen da, om en felles kanon, eller felles kulturelt grunnlag, eller hva man skal kalle det, at det er faren for ensretting, er da så stor at man mister det viktige mangfoldet underveis. Jeg var i sin tid med i en arbeidsgruppe som jobbet med norskfaget, det er mange år siden nå, og vi diskuterte også dette med kanon, og var vel enige om at tanken om de fire store, eller forfatterne, den skulle vi ingen bringe videre, men det å diskutere tekster og ha en løpende diskusjon, det tror jeg denne gruppen også, eller den gruppen jeg nevnte også, var enige om. Men vi var bekymret for det vi så, at det var, du snakket om, ha en kanon, men hold den hemmelig, at det var hemmelige kanon ute og gikk i undervisningen, og at det underforstått var noen av disse gamle klassikerne som ble kanonisert, eller som ble brukt som referanser, og det utelukket da nettopp den dynamikken og det mangfoldet. Så det pekte i hvert fall den arbeidsgruppen på som en fare. Men Eirik Bø, du som redaktør, hva vil du si? Vil du stå eller vil du sitte? Eller? Jeg kan prøve å stå. Ja, må prøve å fylle ut bildet her på en eller annen måte. Da. Og ikke nødvendigvis så mye som redaktør, selv om vi selvfølgelig skulle håpe at vi drev og skapte nye kanoner hele tiden med hver utgivelse. Du har jo et listeansvar. Ja. Men jeg er også en type kommandohumanist som har et sånn bingo-brett av humanistiske fag, hvor kanon har blitt debattert hele veien. Og takk til deg, Bjørn, for godt innspill. Det jeg synes du i liten grad gjør, det er jo å diskutere dette helt konkrete forslaget, selv om du implisitt begrunner godt hvorfor det er helt unødvendig. Men det er dette her med kanonen og den statlig initierte kanonen, som selvfølgelig er en overdrivelse å kalle det, men i hvert fall Røe Isaksens forslag her. Det jeg kanskje først vil si er jo, som Bjørn også er inne på, dette her gjøres jo hele tiden. Dette er jo det som gjøres i skolen og gjøres på universitetene. Et hvert fag etablerer jo en kanon gjennom sine pensumlister, gjennom undervisningen. Det er en kanon som lages både høylytt og på en måte implisitt gjennom listene sine hele tiden. Og det som er fordelen med den kanonen som formidles i fagene og på universitetene, er jo at den er i diskusjon hele tiden. Den er i revidering hele tiden, i hvert fall ideelt sett.
Det finns også dårlige undervisningssteder som ikke klarer å ta den diskusjonen. Men ideelt sett så er det en åpen revurdering av kanon hele tiden, og den åpenheten som også Ingrid var inne på. Og det er helt nødvendig. Hvis du da likevel, som Røe Isaksen gjør, føler behovet for å lage en litt mer sånn folkelig, medievennlig kanon, en liste, en leseliste, så må jo ideen være at for det første at denne jobben ikke gjøres ordentlig der den burde gjøres, eller gjøres hver dag i akademia, stort sett. Eller at man trenger denne litt sånn dannede leselisten som Bjørn var inne på. Og den blir jo utrolig strengt konserverende. For den blir ikke åpen, og den blir ikke i stand til å revurderes på den måten. Man får følelsen at vi trenger en sånn mer kunstlitterær konstatering av hva som utgjør den norske folkesjelen, at det er det som er grunnen her. Det blir det jeg vil kalle en slags sånn Nikkers-Høyres substitutt for en levende kulturpolitikk. Jeg tror ikke det er det vi trenger, nettopp på grunn av at den er lukket, den vil forbli lukket. Så er også en del av det forslaget her, er at dette her skal være en medisin mot fragmentering, som Bjørn så bra var inne på, altså den der kanon-debatten som alltid oppstår som en sånn følelse av krise i samfunnet. Så kan man jo se da, hvor er det er kriser i samfunnet, altså er det det nasjonale prosjektet Norge som er under press? Altså, hvor er det fragmenteringen oppstår her? Jeg tror heller at en nasjonal kanon, sånn som Røe Isaksen foreslår, nettopp er fragmentering. Altså, den rykker jo da den norske kulturuttrykkene ut av den internasjonale, eller vestlige, eller europeiske, eller enda større konteksten de er skapt i. Altså, sånn som Helland så utrolig klønte begynte å nevne Ibsen midt oppe i julekortet sitt her. Altså disse største såkalt nasjonale uttrykkene som er stilt ut i Tyskland, skrevet i Italia, og alle våre største uttrykk har nettopp vært har nettopp blitt skapt i kommunikasjon med det som er utenfor våre grenser. Det er nettopp derfor de har overlevd og blitt store. Så jeg tror det er den ikke-nasjonale konteksten som er viktig, og det mister vi med dette forslaget. Hvilke politiske utfordringer er det vi står overfor da? Hva er det som er de største politiske utfordringene? Hva er det dette her skal være medisin mot? Og det er jo nettopp det overnasjonale. Altså, i en verden der hvor det er flyktningekriser og folkevandringer som er det største problemet, er det da vi trenger en sterkere nasjonalkanon, eller trenger vi en sterkere forståelse av sammenhengene vi har med nettopp verden utenfor, at disse kulturuttrykkene er skapt i sammenheng med andre uttrykk. Altså, vi kan dra det enda lenger, og jeg vil si at det som er veldig viktig, som Bjørn er inne på tidlig, altså kanon handler om makt. Makt. Det er, uansett hvordan du snur og vender på det, så er det et politisk uttrykk. Det blir aldri upolitisk. Begrensningene du gjør, vinkelen du gjør, hva du tar med, hva du ekskluderer, vil alltid være et politisk uttrykk. Og da, altså klimakrise for eksempel, igjen, som flyktningeproblematikk, folkevandringer, er det en krise som gjør at vi trenger en sterkere nasjonalkanon, eller noe som sterkere viser sammenhenger, og også kulturelt, selv om klimakrisen i liten grad handler om hva folk skriver og ikke. Dette er bare som argumentet for at det er ikke den norske konteksten vi trenger å framheve. Det er ikke isolasjon. Altså, kanon går her mer, nasjonal kanon har ikke nok, og her mer hånd i hånd med høyrepopulisme, proteksjonisme. Det er en kulturell proteksjonisme implicit i det å håndheve en nasjonal kanon på den måten. Det er mye større grad viktigere å tenke utover de nasjonale grensene og hvordan denne kulturen er skapt. Nå vil jeg for så vidt forsvare kanon på den måten, altså det å ha referanser. Det gjelder jo også det å lese den nye litteraturen. Du forstår i liten grad den nye litteraturen hvis du ikke har en viss kjennskap til den gamle. Du forstår heller ikke den nye musikken, med mindre du skjønner hva den opponerer mot og så videre. Det må jo være en viss referansebund der, men og noe av argumentet er at men, hva med den folkelige kanon? Altså akademia er greit, de tar hånd om noe, men hva da med altså vi er jo formet like mye av Friends og Ole Ivars, altså, men det er ikke en stor bekymring, for det er det et sted det lages kanoner på
annenhver nettside og hver dag og hver måned i magasiner, så er det populærkulturen. Populærkulturen trenger ikke hjelp fra en statlig initiert kanon for å fortelle hva det er vi synes er best eller har blitt preget av. Det er en helt unødvendig bekymring. Så, ja, og det er så mye å diskutere her, men jeg tror jeg skal vente. Vi skal vel diskutere litt mer. Men bare et siste poeng. Dette her med altså forsvaret for dette altså, som kommer med en gang er jo at jo, men det er diskusjonen som er interessant. Altså tenk hvor mange interessante diskusjoner vi får av dette forslaget. Selvfølgelig, vi kan godt legge bort lista, men altså, det er jo de dårligste forslagene som gir de beste diskusjonene. Det er litt som å hevde at Trump er et godt valg fordi det skaper en uavhengig presse i USA eller skaper gode demokratidiskusjoner. Det er ikke et godt forsvar for dette forslaget. Det blir interessante diskusjoner, men vi vil ikke ha det av den grunn. Der stopper jeg. Ja, takk skal du ha. Takk for det. Det hadde jo vært interessant å stille spørsmål til Trump om hva slags litteratur det skulle, som skulle gjøre America great again. Great books. Men, ja. Marianne Terjesen, du er også med i dag, og du får komme litt synspunkter på dette, så regner jeg med at Bjørn kanskje da ønsker å følge opp litt av det som har vært sagt. Vær så god, Marianne. Ok. Det enkleste er selvfølgelig kanon. Ja. Så, og det er vel det vi får komme frem her også. Det er enkelt å svare på spørsmål i titlen til denne seansen her. Skal politikerne bestemme hva vi skal lese? Nei. 3-8 streker under ferdig snakket. Men er det så enkelt? Det er det jo ikke nødvendigvis. Det er klart at forslagstillerne av dette forslaget her har jo overhovedet ikke gjort det enkelt for seg. At en høyremann, en kunnskapsminister, og det jammer opp og til et forslag til Høyres program, som at de skal vedtas på landsmøte i Høyre, at vi ønsker en kanon. Altså, det er liksom helt umulig i utgangspunktet. Og så er det jo sånn da at danskene, de har jo prøvd denne her, lagde de. Og den, der er det 180 verk som jeg plukket ut av, jeg tror det var 7 forskjellige grupper. Det står her at den skal gi borgerne en lett inngang til dansk kunst og kultur og forhåpentlig også inspirere borgerne til å fordype seg ytterligere i enkelte kunst. Det er kanskje ikke det viktigste, men så står det: det skal gi et kompetent og velfundert bud på hva i vår kulturarv som er både verdifullt, av god kvalitet og verdt å bevare til våre etterkommere. Oi. Det er ikke småtteri. Og så motsier de seg egentlig seg selv med en gang, for disse gruppene de har laget hver sin sånn lille innledning, og veldig mange, eller opp til nesten flertall av de, sier at ja, hvis det hadde vært noen andre med i denne gruppa, så hadde dette utvalget vårt vært annerledes. Jaha. Sånn at det å lage det beste, altså hva i all verden er det? Det er i det hele tatt helt umulig, og farlig selvfølgelig hvis det skal være statskontrollert og partivedtatt. Likevel så har jeg ikke lyst til å bruke kanon. Jeg har lyst til å bruke spretter til stedet. For det er mye mer treffsikkert og knuser ikke så voldsomt. Fordi at det kan godt latterliggjøres det der med at vi ikke skal ta fram alt det gamle, men jeg er veldig tilhenger av å vite hvor man kommer fra, uansett hvor man kommer fra. Og i stedet for en sånn highlights, det beste, det vi skal lese alle sammen, det vi skal lære av, kunne jeg tenke meg at vi hadde en liste eller et eller annet som sa noe om hva av kunst og kultur har hatt viktig innvirkning på det samfunnet som vi lever i. Fordi at det snakkes om at det har vært politiske strømninger som skaper samfunn og sånt, men altså kunst og kultur har jo en kjempestor innvirkning på hvordan samfunnet blir. Og det kunne vært spennende, tenker jeg. Fordi at, sånn som jeg ser det, at de som har sydd litt, vet om attersting. Altså du syr tilbake og du går fram, du syr tilbake og du går fram. Og det er sånn vi har det, og det er sånn vi er, og det er sånn samfunnet vårt er. Og hvis du bare går bakover, syr opp og opp igjen på samme stinge, så kommer det jo ingen steder. Det er jo helt håpløst. Men hvis du bare går fremover, altså du legger stinga
ved siden av hverandre, så mister de kontakten med hverandre. Du får til og med hull, sannsynligvis. Sånn at attersten som forståelse av hvor vi kommer fra, synes jeg kjempeviktig. Og da jo kunst og kultur veldig, veldig viktig, hva det som har formet det samfunnet. Og da det ikke sånn som noen sier at ja, men vi kan ikke det fordi at det finnes ikke noe som bare norsk, selvfølgelig det ikke det. Men alt det som har kommet utenifra jo blitt behandlet her, i en eller annen fasong, og blitt det grunnlaget som samfunnet er kommet av. Det ikke noe mindre norsk fordi om det egentlig har oppstått et annet sted. Og det ikke noe mindre norsk fordi om noen har bodd her i en generasjon eller to generasjoner, men når de bor her nå og har med seg sin kultur og smelter den inn i vår, den som var her fra før, så blir det det som er samfunnet. Det klart, det litt sånn utenom kanskje den rettesnor kulturkanonen, men jeg synes det blir litt enkelt å bare snakke om alt det nye, og ikke at vi faktisk kommer fra et sted, og det har faktisk betydning for det vi lager av det nye. Det ingen står fritt, ingen står helt alene. Og det vil være både, det gjelder oss selv, vi snakker her om vår personlige kanon, flott, men det klart at samfunnet som helhet har også en grunn, altså alle menneskene til sammen utgjør et samfunn. Så den der vil jeg gjerne sett, den oversikten, eller hva du skal kalle det for noe, over de viktige kulturinnslag, som, eller verker, eller hva som helst, som har vært med å lage det samfunnet som vi faktisk lever av i dag. Takk. Tusen takk skal du ha. Jeg tror det er en veldig viktig dimensjon, og som Marianne spør her, hva av kunst og kultur har faktisk hatt innvirkning på samfunnet? Altså det er en litt annen innfallsvinkel enn hva er det vi skal huske på. Men du også i skjæringspunktet mellom røtter og føtter, altså mellom det som av tradisjon og det som vi beveges til å definere som en del av det norske kulturelle eller litterære uttrykket og muligheten for å lese på ulik vis. Men Bjørn, jeg vet ikke om du har noen kommentarer. Nå kommer hun tilbake til attersstingene. Ja, jeg regner med at du har det. Nå, jeg tenkte jeg skulle gi deg en liten inngang. Marianne snakket om attersting, og du viste her frem et sånn skreddermålebånd. Ikke sånn snekkermålebånd, men sånn som du bruker når du virkelig skal sy og måle hvor langt attersstingene har kommet, ikke sant? Så det kanskje en sammenheng mellom når du skal bruke det som målestokk, og hvis du kunne filosofere litt både over det, men også selvfølgelig over det som har blitt sagt her. Vær så god. Ja, altså spørsmålet jo... Altså, for det første så var det jo veldig gode både innvendinger og kommentarer her. Så vi kunne jo holdt på lenge med å diskutere dette, og det bør vi vel gjøre i andre fora etter hvert. Men spørsmålet er, hvem har makten over denne kanonen da? Det er jo ikke sånn at politikerne kan bestemme den. Der finnes et marked. Dette markedet har vi innenfor den litterære institusjonen i forlaget. Og forlaget, de er veldig redde for å være for progressive. De tror at publikum er relativt konservative, og de har en ideologi om lærerne i Norge, at lesebøkene må ikke være for sjokkerende, og de har brent seg på dette noen ganger. Ja, altså, vi er alle sammen som underviser har en tendens til å være konservative. Den store internasjonalt kjente vitenskapsteoretikeren Thomas Kuhn, som laget begrepet paradigme, som vi like gjerne kunne ha brukt som kanon, altså mønster for tanken, skjema for tanken, han sa det at ingen institusjoner har vanskeligere for å lære av sine egne erfaringer enn læringsinstitusjoner. Så vi har en tendens til å være konservative. Men det gjør at vi også, når vi møter nye krav, ramler ned på et kompromiss, et middelsnitt. Altså, ja, hvor kommer vi fra? Hvor er det blitt av norrønt i norske skolen? Hvor er det blitt av alle de mange forskjellige sagaene? Jeg har nå bidratt litt grann i første bind av Flatøy-bokutgivelsen. Det var veldig spennende. Hvor er det blitt av balladediktninger, som vi er kanskje, Norge er kanskje det land som bidro mest til oppfinnelsen av balladediktninger under Håkon Håkonsson. Altså, hvor er det blitt av... Ja, nå har vi nå fått den svære utgaven, da. Og det er noe. Men altså, vi blir for fanget opp i det moderne gjennombrudstid og de normene som ligger der.
i stedet for at vi analyserer da, for eksempel det postmoderne, som består i at fortellingene våre brytes opp. Det er jo allerede 30-40 år gammelt tema at de store fortellingene om marxismen, sosialdemokratiet, kristendommen, nasjonalismen, og så videre, at det har ramlet litt fra hverandre, og så snakker vi egentlig bare hver for oss. Ja, da er altså svaret, sier noen, å lage kanon. Ja vel, men hva er da kanon, prøver jeg å si? Det er altså ikke utvalget av tekster eller kunstverk, bilder, tepper, skulpturer, hva det må være. Det er måten vi leser dem på som er kanon. Det er Jan-Erik Volds poeng, det var Georg Johannesens poeng, og det prøvde jeg å gjøre til mitt poeng. Det er det at vi repeterer. Jeg holdt nesten på å komme på gråten her i fjor, jeg forstod da jeg var ute i skolebesøk, og jeg har vært mye rundt i hele fylket nå etter hvert, at nyromantikken er gjeninnført, mens kunnskapsløftet ville fjerne litteraturhistorieskrivninga, som jo er en forferdelig forstyrrende greie, fordi at der går det igjen og igjen og igjen de samme mønster for tanken, altså paradigme, og de samme lesekanoner. Så står det nå altså sånne ting som at nyromantikken kommer i 1890, og ja, men det er jo å krasje helt modernismeforståelsen av Sigbjørn Oppfeld, er det? Det er jo, altså, da er vi tilbake der Georg Johansen var i 70-årene, altså, og som Jan Inge minnte om her i, på Fjellsboka, så at der er visse tider som strekker seg forover og bakover. Romantikken får lov å spise opp alt, som sa Asbjørn Aarseth, noen av våre lærere sa. Altså, det er ikke realismen som vinner, det er romantikken som vinner. Og så får vi da plutselig sånne idiotiske påstander som at modernismen er lyrik uten regler. Hvor i all verden kommer den påstanden ifra igjen? Det står nå i lesebøker, det blir sagt i klasserom. Og så kommer elevene ut, og så tror de det at det er bare mest mulig ujevn høyremarg og minst mulig rytme og minst mulig forståelse, så er det en modernistisk lyrikk. Hva er det for slags? Dette stenger oss jo ute fra det internasjonale. Jeg er veldig enig med Erik i dette med det internasjonale, og det var Nordahl Olsen også. Første ordentlige publikasjon jeg var med på, var at jeg satt og telt opp hva slags inspirasjonskilder Olsen hadde. Av ca. 320 tekster i den første leseboken, så var 243 fremmedlandske. Hvorfor er ikke sånn i dag? Hvorfor har ikke vi alt mulig fra hele verden i våre lesebøker i dag? Jo, fordi at forlagene skal selge greiene sine, og da må de selge det konservativt. Og da hjelper det ikke at vi har innkjøpsordninger som kjøper inn alt det nødvendige. Da hjelper det ikke at vi har fått inn 30 tekster med sakprosa i en lesebok, når altså da Knut Hoem i NRK påstår at sakprosa ødelegger skjønnlitteraturen. Da kan ikke vi få noen fornuftig debatt. Så poenget er, hvordan opprettholder vi en viss stabilitet samtidig med en stor fleksibilitet der vi får inn det internasjonale, det nye og det nødvendige, for eksempel sakprosa som kunnskapsløftet nå har lagt veldig stor vekt på å få fram, fordi at ungdommen trenger å lære seg å tenke faglig, men det blir motarbeid av forlag og til dels av alle oss lærere. Takk skal du ha. En god selverkjennelse på, som konklusjon på det. Du vil si noe, men hvis det er noen fra salen som har lyst til å si noe, så slipper jeg de til. Men Eirik kan få ordet først, så får du ordet etterpå. Vær så god. Jeg kan jo svare på det, siden jeg representerer forlag til dels. Heldigvis ikke de forlagene du snakker om, da, regner jeg med. Men jeg er jo helt enig. Og hvis vi skal begynne å se etter forlag og bokhandlere for hvem som definerer kanon, så sliter vi jo virkelig. Altså, markedet kan ikke styre dette. Da stoler jeg faktisk mer på den iboende konservatismen i utdanningsinstitusjonene som et mindre onde, i det minste. Bare så det jeg har sagt. Men der igjen så kommer jo nettopp dette her poenget som jeg hadde i sted. Jeg er jo overhovedet ikke imot egentlig kanonisering og refleksjon rundt hva som er de felles referanserammene i det hele tatt. Men jeg mener den må foregå der man kan holde den diskusjonen åpen, og der det er mulig å stadig revidere kanon. Og der stoler jeg nok mer på både lærerne og universitetene enn jeg gjør på
politikere og i samarbeid med media. For det er liksom der det må skje. Hvis ikke så stivner det totalt, hvis ikke så blir det bare en slags sånn blanding av minstefelles, nivellerende multiplum og en god mediesak som står fast. Og det er jo da et interessant innspill til debatten som Høyres program har reist. For der er det vel spørsmålet, er det politisk, hvor mye skal politikerne bestemme om dette? Og skal, de, skal man i politisk sammenheng diskutere selve innholdet, eller er jobben å legge til rette for at andre skal gjøre det? Og saken her er jo at, altså, som jeg sa i sted, dette skjer jo hele tiden. Det er jo ingen her som ikke driver med kanon. Det er jo det store deler av den undervisningen går ut på implicit. Og det vet jo også Røe Isaksen, kunnskapsministeren. Og da er jo spørsmålet, hva er det da egentlig han vil? Altså, dette er jo rettesnor og belæring i og for seg. Altså, hvem er det Røe Isaksen her vil belære? Og da kommer vi inn sånn som den danske modellen, og ikke det, minst det som ble en verdikanon, som ser helt grusom ut, må jeg innrømme. Og altså, hvis dere har sett på den nye, da, ikke den lista der, men de reviderte jo nå i høst og vinter, det som ble den danske verdikanonen. Og du ser jo med en gang at en sånn kanon er jo skapt ut ifra hvilke fiendebilder som er levende nå. De danske verdiene er jo da frihet og hygge. Det kunne jo vært i Norge også. Men i all verden, altså de skandinaviske protestantiske landene, er det frihet og omgjengelighet som preger oss? Ja, det gjør det når vi bak i hodet har et fiendebilde som dreier seg om muslimske terrorister og sharia-lov. Hvis dette her hadde vært en verdikanon som ble laget utifra at vi var redd for italienere og franskmenn eller i en eller annen politisk kontekst, så ville vi kommet opp med helt andre svar på hva som var typisk norske, danske eller svenske verdier. Da hadde vi jo vært møysommelige og innersluttet og tilbakeholdende. Altså, da hadde det vært det som kom fram. Så det er jo så tydelig, for det første, hvordan dette er politikk, hvordan det er makt, og hvordan det er hva som er trykket utenifra, som definerer hvordan vi definerer oss selv. Mm. Så da bare en veldig kort replikk, ja. Ja, så jeg tok med denne boka, som representerer en fransk debatt, det var morsomt du skulle nevne det, Les Mémoires Dangereuses, de farlige minnene. Og i Frankrike i dag, på grunn av framstormingen av den absolutte høyresiden, er det nå mye diskusjon om å gjenta og få fram igjen stordomstiden. Kolonitidens velde, den litteratur som hyller Frankrikes betydning for hele verden, sant? Vi skal lære opp alle disse svarte folkene nede i Afrika hvordan de egentlig bør være. De skal egentlig oppføre seg som Le Vieux Gaulois. Mm. Fullstendig ukjent problemstilling for alle misjonærer i Norge. Vær så god. Jeg har notert deg, Siri. Spørsmålet bare står på. Er mikrofonen på? Ja. Unnskyld, stemmen er veldig forkjølt. Takk for flott innlegg. Det slår meg at dette med kommandohumanisme, det er et retorisk begrep som jeg ikke har stor sans for. Men det er vel fordi at det er en høyrevann som har kommet med forslaget. Og det synes jeg er litt pussy, fordi jeg har hjemme i mine bokhyller 4 bøker om kanondebatt. Den ene, den første, var idehistorikeren Trond Berg Eriksen, som hadde en genial titel og et flott innhold, Den norske nistepakken. Det vi må ha med oss i nisten, og det er noe av det herne jeg så grene på, det som er en felles referanseramme, som er godt å ha. Og når du sier, Bjørn, at Nora går og går og går og går, du kunne også sagt at Hedda holder på å skyte seg og skyter seg og skyter seg. Nei, det leses mye mindre. Så er jo det fordi vi kjenner den allusjonen. Vi kjenner Nora. Når det gjelder de 2 av de andre bøkene, så er de signert eller redigert av Erik Bjerkhagen, som vel kanskje er den fineste og mest intellektuelle av de litteraturteoretiske forskere vi har i dag. Og det var ingen protester den gang
om at dette var kommandohumanisme eller noe som helst. Det var både den, de to bøkene han har gitt ut, og den som sprang ut av Undset-seminaret på Lillehammer for en del år siden, ble mottatt med en del debatt av hva de hadde utelukket og hva de ikke hadde utelukket. Fordi i enhver kanondebatt må man prioritere. Det er ikke bare politikere som har problemer med å prioritere, det er også litteraturforskere. Når det gjelder ditt angrep indirekte på Hernes, så brukte jeg de siste 30 årene av mitt liv på skolen til å angripe Hernes for hans generelle skolepolitikk. Men det jeg var litt begeistret for, må jeg få lov å si, det var hans norskplaner, hvor han nemlig listet opp en del som han burde lese, eller eventuelt reflektere over å lese. I en debatt i Stavanger Aftenblad for noen år siden, var det en forferdelse over at Kielland var utelukket av litteraturlisten. Man snakker jo ikke om pensum lenger. Pensum er noe stygt noe. Man snakker om leselister. Kielland var utelukket. Da var det jo en trøst å kunne si til de som ikke fulgte med i skoledebatten, at alle forfattere nå er utelukket av litteraturlistene i videregående skole. Man kan altså gå gjennom videregående skole uten å ha lest norrøn litteratur, uten å ha lest Holberg, uten å ha lest Ibsen, Nora for eksempel, uten å ha lest Kielland, uten å ha lest Hamsun. Man kan i stedet for å velge et dukkehjem, kan man altså velge Makto på Stranden. Det er ingenting i veien for det, det er ingen som sier at det er galt. Og hvis vi refererer til et innlegg i Klassekampen for noen år siden, og det sto at 80% av norsk, de som studerte norsk, trodde at lille Marius var datter til hun, hva heter hun? Kronprinsesse, eller hva hun er, eller Marius genseren, eller hva det var for noe, så er vi kanskje på et nivå så vi må forferdes over. Så kanskje en sånn felles referanseramme er viktig likevel. Jeg vil ikke kaste ut kanon. Takk skal du ha. Det er veldig bra å få litt røst fra salen her, og dette er jo et spennende utgangspunkt også for den ganske store enighet som er i panelet om selve sakens kjerne. Ingrid, du hadde bedt om ordet. Jeg gir det til deg først. To ting, egentlig. Denne boken som du også nevnte, av blant annet Erik Berg-Hagen, akkurat dette bindet tar opp 16 moderne forfatterskap i løpet av det 20. århundre. Og det inneholder veldig, veldig fine essay om Gunvor Hofmo, og om Olav Duun, og om Frances Bull, og så videre. Men jeg har ikke lest et ord i den boken om hvorfor vi skal lese Gunvor Hofmo. Altså, hva kan vi trenge denne litteraturen til i dag? Hva sier det oss i dag? Hva kan Gunvor Hofmo eller Olav Duun si oss i dag? Og det har nettopp med lesing å gjøre, og lesemåter. Går det an å lese kanskje Olav Bull og Gunvor Hofmo på nye måter i vår situasjon her og nå? Det andre jeg skulle si, som egentlig ba om ordet for, det var jo også at jeg tenker også at når det kommer fra konservativt hold, da, fra Røe Isaksen, en idé om en felles kanon, så lurer jeg litt på, i forhold til det som blitt sagt nå, litt i forlengelsen av det du sa, at det er jo også et forslag som i en viss forstand tilslører noen veldige spenninger i vår samtid. Det er klart, vi lever i et veldig fragmentert samfunn, og vi skulle gjerne sikkert ønske oss en slags medisin mot det. Men kan eller bør litteraturen være medisinen mot de problemene vi står overfor? Jeg tenker vi står overfor problemer av massiv økonomisk, økologisk karakter, som har historiske og politiske grunner. Splitten i verden øker mellom rik og fattig, og krisen i klimakrisen er sånn. Da kan ikke litteraturen være på en måte remediet mot den type dype
dype kriser. Det er på en måte, det er egentlig å gi litteraturen alt for store oppgaver, altså. Eller kunsten en alt for stor oppgave. Takk skal du ha, Bjørn. Ja, kort. Altså, vi har en hel haug med norsk didaktisk forskning de siste 15 år, som viser at Hernes' vekt på særlig fortellende litteratur har ført til en uforholdsmessig stor vektlegging på det såkalt kreative skrivinga og den elevens enkelte opplevelser, noe som har bestyrket folk i at de skal få bli værende i sitt normale, private, lokale, familiære språk. Dette har altså konstituert et problem som har ført til stort frafall, og særlig for guttene har representert vanskeligheter. Jeg kan sende deg masse referanser og tekster også, hvis du vil, om det der. Det andre er at, ja, Gunvor Hofmo, hvorfor skal vi lese Gunvor Hofmo? Ifølge Jan Ekvold, fordi hun var gal. Fordi hun sa noe annet enn det forventede. Fordi hun var manisk. Fordi hun skrev og skrev og skrev døgnet rundt hele sitt liv. Og på den måten utviklet en alternativ verdensforståelse for årene 50-tallet til 70-tallet, da hun døde. Ja, det er noe av det viktige å merke seg, altså, at vi føyser vekk så veldig mye som vi kunne hatt veldig glede av, sånn som vi nå har gjort det. Og igjen, det er forlagene som bestemmer hva som leses i skolen. Det er altså ikke nødvendigvis bare lærerne. Lærerne må være veldig myndige hvis de skal få lov til å sette igjennom sine planer. Mange er jo det da, heldigvis. Kort kommentar fra Eirik her, siden så var det noe der nede og deg. Ja, jeg tenkte kunne snurre litt på flisa da, siden vi var så enige. For altså, min motstand her er jo først og fremst holdet det kommer fra, og den konserverende virkningen det kan ha. Men innerst inne, i hvert fall hvis man setter opp på en måte, markedskreftene på den andre siden, så blir jeg jo dypt kulturkonservativ med en gang. Og får jo veldig lyst til å trykke så å si, den litterære dannelsen ned i halsen på noen og enhver. Fordi altså, de såkalte formidlingsinstitusjonene våre, som både forlag og ikke minst bokhandel er, men også skolen og sånne ting, er jo, svikter jo på veldig mange hold. Altså, det er minste motstandsvei. Det at Nordrønten forsvant ut av skolen er jo fordi Oslo Vest-elever på Persbrotten syntes det var for vanskelig omtrent. Altså, ikke sant? Det er jo flere ting som har forsvunnet ut av skolevesenet, også bare fordi det skapte for mye problemer. Og sånn har jo også den litteraturen som først og fremst, altså hvis bestsellerlistene var kanoniserende, så ville vi jo sitte igjen med en helt forferdelig, medioker litteratur. Og da kjenner man jo på behovet, selvfølgelig, for å lage den lista som sier, ja, men se her, det er her, det er dette som virkelig teller. Det er bare spørsmål hvor dette kommer fra. Hvis behovet er så stort, og at man får lyst til å gjøre det fra politisk hold, så tror jeg egentlig kanskje man må snakke mer om hvordan akademia kommuniserer ut i verden, og ikke minst med politikerne, at kanskje der problemet ligger. Men som sagt, jeg kan bli en veldig konservativ dansesmann hvis det er markedet som stilles opp på andre siden. Da var det. Her nå, vær så god. Jeg er en myndig lærer. Ingen trenger fortelle oss hvorfor vi skal lese Gunvor Hofmo. Vi leser Gunvor Hofmo med stor entusiasme og stor interesse. Det er riktig at Hernes tok vekk navngitte forfattere, men de læreplanene vi sitter igjen med, de hindrer oss ikke et sekund i å jobbe med norrønt, hvilket vi gjør, for læreplanen sier at vi skal lese tekster fra middelalderen, og det gjør vi også. Og det er jo en selvsagt ting at for oss som har studert litteratur og lest litteratur og undervist i litteratur og teit liv, leser både Edda, dikt og sager, så det gjør vi. Vi er glad i lærebøker, men vi klarer oss også uten, og vi gjør begge deler. Vi må jo ikke på et øyeblikk undervurdere den litteraturen som har etablert seg gjennom, ikke bare, ja, gjennom mange tiår, kanskje 100 år, det potensialet den har for kritisk tenking. Og at vi leser jo for å lære elevene våre å tenke, og det trengs myndige lærere til, og vi trykker en konservativ kanon for kanskje nedover i halsen deres, men det er ikke noe problem, for når de går ut fra skolene våre, det studiespesialiserende jeg underviser i,
så kommer veldig mange og takker for at de har lært å tenke og lært å lese, og det drar de med seg hele livet. Vi leser selvsagt Ibsen. Det er jo ikke den sak som ikke han har håndtert, det være seg politisk eller privat. Vi leser selvsagt Unset, vi leser selvsagt Rolf Jacobsen, og det å lage en sånn liste med navn er ikke noe problem. Og for, altså, det nasjonale og det internasjonale, Garborg og Rolf Jacobsen, og ja, jeg er litt fremmed for det. Jeg synes det er en litt teoretisk debatt jeg er vitne til, for vi gjør alt dette, og læreplanene våre sier vi skal lese tekster, sentrale forfatterskap fra middelalderen og frem til vår tid. Og gjennom både VG1 og VG2 og VG3 så veksler mellom det aller eldste og kontrasterer det til det aller nyeste. Og der i på en måte ligger bevegelsen og meningsfylden i oss myndige læreres arbeid, og det gjør meg, hvis det kan være til trøst for noen. Tusen takk skal du ha. Veldig bra. Du kom meg faktisk litt i forkjøpet, for jeg hadde tenkt å si, men jeg skjønte det var mange som hadde noe på hjertet, at vi har snakket om akademikere, vi har snakket om forlag, vi har snakket om politikere, men den aller viktigste gruppen når vi er opptatt av dette med hvordan ting tolkes, og hvordan vi leser, så er jo lærerne helt avgjørende. Og dermed så har du det innlegget som... Skal vi samle opp nå? Nå er det to... Det er flere. Ja, men da får du ordet nå. Er det flere fra salen? Ja, det er i hvert fall to til. Jeg går ikke. Det er tre. Tre til. Ok, du verden. Veldig kort replikk fra Bjørn først. Vel, da vil jeg altså bare gjerne be om hjelp til følgende. Lage et leseutvalg av de nyeste litteratene fra Rogaland eller Vestland. Så vidt jeg har lagt merke til, så leses ikke Oddveig Klyve, Helge Torven, Kolbein Falkeid, Finn Øglend, Einar Orisa, Jonny Harstad, Øyvind Rimmereid, og så videre, og så videre. Jeg kunne stått der lenge og ramsa opp. De leses altså ikke før i aller siste time i VG3. Dette kan vi kanskje gjøre noe med, og lage våre egne regionale lister, og vi kan lage internasjonale lister, og da er vi kanskje på vei til et eller annet. Da tar vi tre korte innlegg fra salen, og så tar vi en sluttrunde i panelet. Vær så god. Ja, tusen takk. Jeg er fjerde student på lektorstudiet akkurat nå. Jeg er ute og underviser på ungdomsskole og på videregående. Jeg har stor respekt for foreleserne mine på universitetet som velger ut litteratur som de har selv vært gjennom, som de kan anbefale oss å gå gjennom på like linje som dere står her med de bøkene. Jeg forventer og antar da at de bøkene, altså dere har brukt de for en grunn. På like linje så at når jeg går til mine elever, når jeg velger ut tekster, at det er en grunn til at jeg har valgt de, at de kan lære noe av dette. Det gjør vi med den fagbakgrunnen som jeg har. Det er derfor, og det føler dere har vært lite inne på, det er hvis politikere skal få lov til å bestemme hva som er kanon. Da går vi tilbake til læreplanverk som var før, hvor det står spesifikt at elevene skal lære dette stykket på grunn av dette, og så går det videre om det står innenfor norsk, eller om det er innenfor engelsk, historie, samfunnsfag, hva det enn måtte være. Jeg vil da heller legge den liten til oss som fagpersoner, at vi skal få lov til å oppdatere denne hele veien. Et hjertebarn for en av foreleserne mine er jo digital litteratur. Den er veldig mange lærere som er i dag, kan veldig lite om. Politikerne, antar jeg, uten at jeg selv kan vite, kan eksepsjonelt lite om dette. Jeg måtte forklare skolepolitikere hva skikkethet for eksempel var. Så når de sitter med sentrale deler av den nye litteraturen, og de har rett og slett ingen kjennskap til det, hvordan skal vi da forvente at de skal lage en kanon? Vi kan ikke det. Vi trenger å kunne få lov til å gjøre jobben vår, ha det åpent, og få lov til å fortsette med dette. Velge ut nye ting. Jeg bruker George Orwell siden 1984. Den er kjempepopulær i dag. Han er solgt ut på Amazon. Ja. Og neste år ser du noe annet. Mm. Tusen takk skal du ha. Da tar vi to korte til. Ja. Jeg heter Paul Kloster, og jeg er arkitekt, og jeg vil gi kunnskapsministeren i alle fall den honnøren at det er en kulturkanon. Selv om vi i dag snakker om skal politikerne bestemme hva vi skal lese, så må vi lese kunnskapsministeren at det kanskje handler om mer enn litteratur også. Men jeg tror at Eirik
Bø er inne på noe veldig vesentlig. Jeg tror kunnskapsministeren er motivert av en angstfølelse av at altså for å ta en parallell, rett før 2. verdenskrig så var det masse arkitektstudenter som målte opp gamle bygninger i sentrum av Warszawa, for de hadde en dårlig følelse av at denne byen kom det til å gå ille med. Og så kunne en da rekonstruere sentrum av Warszawa etter 2. verdenskrig med bakgrunn i tegninger og oppmålinger. Og hvis jeg er litt stygge med kunnskapsministeren, så tolker jeg han dit hen at han føler angst og lager en liste over alt som er vondt å miste. Og sånn sett så er det jo litt illevarslende da, men jeg håper det ikke er sånn. Takk skal du ha. Takk for det. Da var det der. Vær så god. Ja, navnet mitt er Anne-Karin Thorheim. Jeg er en nynorsk språkarbeider. Og det blir sagt av Bjørn her at vi er tokulturelle. Og det er vi fordi at språket har så stor betydning. Og jeg er enig med Marianne her som sier at vi må tenke på virkningen, altså virkningshistorien av de litterære verkene, sant? Og da hvis vi ser på nynorsk tradisjon og bokmålstradisjon, så er det forskjellige virkninger. I den sammenheng så er det kanskje noen som har lagt merke til at innkjøpsordningen for lyrikk har nullet spesielt mange lyrikksamlinger nå de siste par årene. Og når jeg sjekket det litt, fordi jeg har sittet i et sånt utvalg selv tidligere, så jeg at det var ingen nynorske representanter i dette lyrikkrådet, og de har nullet spesielt nynorske bøker ifra Vestlandet, bare som det er sagt. Takk for meg. Takk for den. Da var det siste mann. Jeg tenkte å ta den selv, ja. Hypotetisk. Kunnskapsministeren og Høyre får det som de vil. Det skal lages kulturell kanon. Hvordan kommer de til å gjøre det? Og hvordan burde de gjort det? Og går det an å se for seg at de, eller vi, lagde en kanon av det som er blitt kalt kulturomveltende kunst? Altså kunst, tendenser, verk som har forandret lesemåtene i landet, og dermed fått et fokus på lesemåter i stedet for gjennom en sånn prosess. Det var det. Takk skal du ha. Det var et verdig punktum fra salen. Da, Marianne, det var jo faktisk noe av det du var inne på, som han tar opp nå. Dette, hva har kunst og kultur hatt av innvirkning på samfunnet? Det var litt av det samme som men du brukte ordet kulturomveltende. Da hver av dere nå får korte sluttinnlegg. Marianne først, Eirik, Ingrid og Bjørn. Vær så god. Ja, det, hvordan man skulle gjøre det, det er jo vanskelig å si. Og for det verste håper jeg jo ikke at det blir sånn at politikerne skal sitte og bestemme og lage en eller annen form for liste av det ene eller det andre slaget. Men det er nok behov, tenker jeg da, at man kunne ha laget en sånn alternativ, men hvem som skulle gjøre det, det og om man ville bli enig, ja, det ville, altså, kanskje lettere å bli enig om hva som har hatt stor betydning og innvirkning, enn hva som er godt, og hva som er dårlig, og hva som er høyverdig, og hva som ikke er høyverdig, kanskje. Jeg tenkte bare helt til slutt, jeg skulle bare si veldig bittelitt, jeg tror, altså, i den veldig harde, ikke her, men sånn, en veldig sånn slående motstand mot dette her, så ligger det på en måte en liten sånn der frykt for å si at det er noe som er norsk. For vi sier at nei, det finnes ikke egentlig noe som er norsk, for det kommer fra andre steder, og det er forskjell fra hvor i landet du bor, og det er forskjell på hvem du er. Og det er litt sånn der redsel, tror jeg, blant mange av oss, som, fordi at sier man det, så blir man fort tatt i den andre båsen, ikke sant? At her er det noe, ja, klart vi må verne om det som er norsk, for all del, for noen andre kommer og tar det fra oss. Men jeg tror at det er noe som er norsk. Hva det er for noe, det er jo spennende, men jeg bare veldig kort til slutt si at da min mormor kom hit til landet i slutten av 40-tallet, det hun gjorde da, var at hun lærte seg norsk, og så leste hun bare norsk litteratur, omtrent resten av sitt liv. Jeg tror jammen hun leste på nynorsk også. Og det var samtidslitteratur som det, og hun gjorde det fordi at hun ville finne ut hvor hun var kommet hen, hvor hun var havnet hen. Så det er noe som er norsk. Ja,
Det høres ut som en god innstilling. Takk skal du ha, Eirik. Ja, plukke opp den. Jeg tror det jeg tenkte på med det internasjonale, det var ikke så mye frykten for å definere hva som er norsk. Og der er det også mye å diskutere, ikke minst mangelen på kunnskap om sagalitteraturen og balladene som Bjørn var inne på, nynorskens situasjon og så videre. Det er mer tanken på, eller litt sånn tvil rundt motivene rundt det å definere hva som er norsk. At noe er det, det er jeg ikke i tvil om. Og også litt tvil rundt hvilken mening det egentlig gir å skulle gå så langt inn i hva som er det norske, at det er det som defineres. For å ta Jan Inge Reilstads oppfordring, hypotetisk, hvordan kommer de til å gjøre det, og hvordan burde det vært gjort? Vi bor i Norge. Det som kommer til å skje når det da gjøres, er jo at alle skal med på godt sosialdemokratisk vis. Det blir en kanon for alle. Det kommer knapt nok til å være et eneste kulturelt uttrykk som er gjort de siste 1000 årene som ikke er med, og det kommer jo dermed til å bli helt meningsløst. For det er jo en del av den identitetspolitikken som også farer over landet nå, at det er eneste mulighet. Enten er du ekskluderende, eller så er du inkluderende. Er du inkluderende, så blir alt med, og diskusjonen er egentlig død. Er du ekskluderende og lager en slags danseskanon for hva de som ikke egentlig er interessert i å lese, eller se hus, eller se kunst, hva de skal diskutere rundt middagsbordet, så blir det også meningsløst. Så løsningen er kanskje det du skisserer, og som for så vidt Ingrid var inne på, det er revolusjonsboka. Det mest interessante er vel det som har skapt de store omveltningene, det tror jeg er enig. Tusen takk skal du ha, Ingrid. Ja, hvordan burde de gjort det? De burde ikke ha gjort det, men tenker jeg. Men til ditt forslag, Jan Inge, synes jeg det er en helt strålende idé. Bare ikke kalle det kanon. Altså, ikke lage det til rettesnor. Men det vil jo nettopp på en måte motsagt nettopp det som har vært intensjonen og prosjektet i tekster som har hatt en eller annen omveltende virkning. Da. Takk skal du ha, Bjørn. Ja, det finnes flere bøker på flere språk som handler om taler som forandret verden, og vi kan godt tenke i den retning. I dag med digitale ressurser burde ikke det være vanskelig, men ser en på forlagenes, altså ditt forlag unntatt, produksjon av slike ressurser for undervisning, så er det mer av det samme. Og det er mer og mer og mer av tematisk orientert middelsnittslitteratur som på en måte fungerer som moralske eksempel. Hadde vi i stedet fått mye mer av den litteraturen som var litt sjokkerende, ny, eksperimenterende, innholdsmessig og formmessig, hentet inn slik at vi så forbindelseslinjene bakover og til utlandet, så hadde det vært akkurat det Norda Rolfsen holdt på med for 100 år siden. Og de folka der, de tok inn de mest sjokkerende nye de kunne finne i. Det var det vi hadde den gangen. Det var det nye som var stikk i strid med alt pjasket som foregikk i offentligheten. Slik ble skjønnlitteraturen sentral. Men vi trenger ikke bare snakke om skolen. Altså, all kunst, også arkitektur, handler jo om denne vekselvirkningen mellom tradisjon og nåtid, altså våre tradisjoner som skal kritiseres og vurderes, og andre sine tradisjoner som kan påvirke oss. Det hadde ikke vært moderne norsk litteratur i dag, hadde ikke kommunikasjonssituasjonen i verden vært sånn at nordmenn leste alt mulig rart i alle mulige rare språk. Og det virker jo inn på oss. Og det er denne åpenheten mot forandring som må sikres. Jeg er mye mer redd for at forandringen stoppes enn at vi låser, enn at vi skal miste noen klassikere. Jeg tror ikke vi mister klassikerne. Lærerne er ikke dumme. Nå har jeg sagt og sagt og sagt her i kveld, eller i ettermiddag, unnskyld, tiden går. Men at det foregår ingen tap av klassikere i skolen. Det som jeg mener foregår i skolen er at vi ikke gjør det som vi gjorde før Hernes. Nemlig det aller, aller nyeste, det har jo litt å gjøre med finansieringssituasjonen, og det koster en del å få inn forfattere. Vi på universitetet har nesten ikke råd til det lenger på grunn av vår finansieringssituasjon.
selv om vi får støtte fra avdeling Vest av Norsk Forfattersentrum og sånt. Men altså, det som trengs er denne her... Jeg vil ideelt sett ha snudd skolen og hele litteraturformidlingen på hodet, begynt med alt det moderne. Det er bare en latterlig merkelig idé at barn skal liksom være identisk med begynnelsen av all sivilisasjon, og dermed må lese om det eldste først. Og når du blir 15 skal du lese om barokken. Og så skal du lære om kapitalismens innføring i historiefaget. Og så kommer du aldri, altså så er du 19 da, og helt utslitt. Når du skal ta eksamen i videregående, da har du vært gjennom hele verdenshistorien, og så skal du være voksen i den, på samme måte som sivilisasjonen er blitt voksen. Det der mener jeg er fullstendig pedagogisk feiltenkt. En skal begynne med det som er nærmest, det er en gammel god regel, og en skal begynne med det som er mest nytt og sjokkerende, og så skal en forklare det gjennom å vise linjene bakover. Og sånn vil jeg mene det må være med all kunst, fra litteratur, bildende kunst, arkitektur, i det hele, musikk, dans. Altså, barn, unge og vi selv har mest bruk for det som kan vekke oss litt opp ifra vanen. Det er mitt faste standpunkt og min dypeste overbevisning. Og at det er norsk i dette, ja, balladediktningen er jo altså sannsynligvis veldig norsk da. Vi har bidratt med Ibsen er norsk, Jon Fosse er norsk. Altså, om det så er Knausgård, sier han norsk. Han har fått masse mottagelse i USA. Vi bidrar, vi er en del av det systemet, men vi må også forstå at dette påvirker oss konstant. Og jeg kan ikke fatte og begripe at noen skal mene at vi mister klassikere på denne måten, men vi får nye fabelaktige forfattere på den måten. Og det fryktelig mange yngre forfattere i Norge i dag som skriver veldig godt, og de, ikke minst på nynorsk, og de ramler altså ut av mange ordninger etter hvert. Ja. Bare et eksempel. En av de essayister jeg setter størst pris på her i verden er Solveig Aareskjold. Ja. Hun er fabelaktig god essayist. Hun er ikke inne i noen lærebøker, så vidt jeg vet. Snakkes ikke om noe særlig. Hun kjøpes jo inn i innkjøpsordningen, vil jeg tro. Men det er jo veldig rart da at dette erfarne feministiske mennesket fra Sandnes ikke er en helteskikkelse for gutter og jenter i Rogalands område. Det synes jeg er veldig rart. Ja, det er helt flott, men da må vi invitere skolene hit da, vet du. Ok. Tusen takk skal du ha, Bjørn, for både en flott og spennende innledning og en fyndig avslutning. Takk til dere andre som var med i debatten, og ikke minst dere fra salen. Min uforbeholdende hylles til alle gode lærere. Jeg var så heldig selv å ha en kjempegod norsklærer som lærte oss å tenke selv, og lærte oss å åpne dørene til både litteratur og andre viktige ting som hadde med vår forståelse av oss selv og verden å gjøre. Og det er de gode lærerne som er de aller beste hjelperne. Jeg skal avslutte, siden Bjørn nevnte at noe av det viktigste er døden og sex, når det gjelder hva som formidles liksom, i bøkene, så, og at lokale kunstnere er kanskje underrepresentert, hvis man, i hvert fall hvis man befinner seg på Østlandet og ser verden derfra, så skal jeg avslutte med et lite dikt av Kolbein Falkeid. Nei, han har ikke skrevet det på nynorsk, han har skrevet mye på nynorsk, men dette er på bokmål, og det heter «Jeg finner nok frem», og det handler om døden. Døden er ikke så skremmende som før. Folk jeg var glad i har gått foran og kvistet løypa. De var skogskarer og fjellvante. Jeg finner nok frem. Litt til ettertanke, noen har gått foran, de er der, noen er nå, og gjør sine spennende ting, og vi er alle må være mottagelige for den dynamikken som ligger i det, og den viktige balansegangen mellom den forankringen vi har, og det å være åpen for det nye, både i Norge og i verden. Takk for i dag. Vel hjem. Ha en god, riktig god lørdag.